Hei og velkommen til David og Jakob. 3. desember, i dag skal vi bare snakke litt. Jeg bæsjer på meg. Off cam, så skulle David, han skulle gå inn her. Så sto han sånn her, så velta kakaoen oss akkurat der. Kakao fra 1. desember. Kakao fra 1. desember. Så døden har flert at man sto en dag gammel. Nei, 2 dager gammel. For dere er det. For oss er det egentlig bare sånn 2 minutter. Nei. Ja, sånn cirka 2 minutter. I denne episoden så skal vi snakke litt. Har vi noe tema for dagens episode? Jeg kan se om jeg har noe inn på Instagram. Forresten, sjekk ut David Jakobs Instagram. Det kommer en link. Her. Yeah. Eller her. Ja, eller der. Bestemmer litt selv. Går det sånn etter smak og behag? Pappaen min, han heter Asmo på Instagram. Han skrev, snakk om kjekke fedre og mødre. Og så svarte mammaen til David, enig med Asmo. Ok. Da må vi snakke om enig med Asmo. Og så er det sånn apesmærlig. Kom igjen, David. Ok. Ja, som du ser, så går det an å være enig med Asmo. Det ble tydeligvis dagens tema. Enig med Asmo. David, du spiser. Hva er det du spiser av? Det er mer du som er på. Du kan ikke gjøre det, du sleiker på fingrene og tar den droppen. Nei, du skal bytte hånd. Jeg skal bytte hånd, det er ikke noe hånda jeg sleiker på. Ja, men... Sånn. Giveaway på dropp som ikke jeg får. Nei, ikke giveaway. Vi har giveaway på denne kakaoen. Skriv, jeg liker ikke kakao i kommentarfeltet. Så er den i trekningen. Den skal vi kåre da på 24. desember. Greit? Da vil da bæsje på seg. Så, jeg er enig med Asmo. Takk for at du så på dagens episode. Ha det bra! Drops er bra.